Knut Ørm, nå er det en ny fotballuke snart ferdig. Siste kamp mot Vålerenga. Hvordan har denne uka vært? Vi var jo veldig skuffet når vi kom hjem fra Tromsø, for vi, etter en kamp som kanskje kunne blitt noe, så slipper vi en mål. Vi bøtter og spann, og noen, eller for mange av de litt av den billige sorten også. Så vi hadde en veldig kjip følelse etter det, men har måtte hevet oss igjen, kommet opp på brukbar treningsnivå. Og prøver jo selvfølgelig nå å jobbe inn igjen litt av det vi klarte å vise så sent som på Lerkendal, av spill og entusiasme og trykk. Og det er ingen tvil om at vi også prøver å gire oss opp nå til å få et verdig avslutning på en sesong som kan bli helt grei hvis vi vinner på søndag. Hva betyr det for starten å gå inn i høsten med en seier i forhold til å gå inn med et tap? Siste inntrykket sitter jo lengst i, vil jeg si. Så den siste kampen vil bety mye den. Og det betyr også mye for oss som er med på dette om å havne blant de 10 beste i stedet for litt lenger ned i køen der. Og vi føler vi har gjort så mye godt i år at det hadde vært veldig gøy å avslutte den sesongen på en bra måte. Jeg ser at du kjører Branko, driller han litt i forsvaret i stedet for Vikstøl. Går du for rutine til denne kampen? Det får du se på søndag når du kommer.